Ja, nei, det var jo kjekt at du ville ta meg med liksom, på en ny date, da. Selv om vi faktisk kom litt sånn, fikk en sånn feil start, synes jeg da. Det koset meg veldig i går. Ja, det var koselig. Det var, ja. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg her. Hva er det jeg gjør her? Martine. Vi bare runde to, jeg helt sikker på det. Slapp av. Dere på en andre date. Ja, vi på en andre date med et veldig dårlig utgangspunkt. Det ingenting galt i å ligge på første date. Alt galt å ligge med på første date. Altså, det funket jo tydeligvis. Han jo her nå. Slapp av. Han må bare bli kjent med deg. Han jo fra Bærum. Han veldig fin på Bærum. Okay, det er mange fine tomter der. Nei. Ikke begynn å planlegge barn og hus. Du vet at jeg begynner å nærme meg 30-tallet, sant? Det 5 år igjen. Jeg har faktisk... Rone eggstokkene og finne ut hva han heter til etternavn. Jeg vet hva han heter til etternavn. Bare husker det ikke akkurat nå. Nei. Ikke tenk på det. Ikke blande deg. Så, hva tenker du liksom sånn antall barn og litt sånn barn? Sånn. Hva? To, kanskje? To, ja. Og god den her. Så er det her du tar med alle dine erobringer, eller? Jeg har egentlig bare vært der en gang før, ja. Å, ja. Mm. Jeg tror det var med ja, mamma og jeg var her en tur. Men så, hvor mange har du liksom ligget med? Altså, hva så antall snakker vi? Så er det liksom 10-20? Så liksom, jeg en av disse her er 100, eller hva snakker vi liksom? Du, jeg ser bare kjapt. Jeg må bare tisse. Ah, ok. Martine, hva det du holder på med? Legg fra deg telefonen hans med en gang. Nei, dette jo kjempebra mulighet for å finne ut litt mer om henne. Sånn. Så hvem snakker han med? Altså, hvor jeg oppi alt dette her? Sånn, jeg den eneste? Eller det flere? Bare hold øye med og se om han kommer. Liksom. Du, finner du noe interessant, eller? Hei! Det er ikke sånn som det ser ut, altså. Det var bare at jeg tenkte at det var koselig om jeg liksom tok en selfie av meg selv. Når du kommer hjem liksom, som minne fra daten. Nei? Takk for den kaffen. Vi snakkes